smil rundt munnen. Men det klart at litt vemodig det å dra fra en jobb. Spillerne som har behandlet meg fantastisk. Hva det som har gjort at dette året har vært så bra som det? Det for at jeg startet på kroppen og i forfall. Ja, jeg tror det Kristiansand, bare Thomas, som har skjedd.